Rumi skrev, gjennom kjærlighet forvandles all smerte til medisin. Denne enkle, men dype setningen kan virke fjern fra en praktisk virkelighet. Men når vi ser på hverdagen i Norge, får den en overraskende kraft. I hjertet av norske byer, som Oslo eller Bergen, lever mange stille rutiner. Folk går inn i T-banen med hodetelefoner, krysser gatene med faste skritt og holder ofte en respektfull avstand til hverandre. For noen utlendinger kan dette virke kaldt, men nordmenn vet, dette rommet er respekt, det er å gi frihet. Og her kommer Rumi inn for kjærlighet. For ham er ikke bare lidenskap, men også omsorg for den andres rom. Den transformative kjærligheten viser seg i små handlinger, i smilet til en nabo under en streng vinter, i tålmodigheten med å vente på at noen ferdig og snakke uten å avbryte, eller til og med i hvordan nordmenn samles i, koselig, det øyeblikket av hygge rundt peisen, med tente lys, varm sjokolade eller kaffe. Rumi ville minnet oss om å se i disse små tradisjonene en helbredende kraft mot ensomhet. Et annet punkt er hvordan kjærlighet kan forme familielivet. I Norge, hvor likestilling verdsettes høyt, deler foreldre ansvar for barnomsorg. Denne balansen er en konkret praksis av Rumis idé. Kjærlighet er broen mellom deg og alt. Når det er rettferdig fordeling av ansvar, skapes en bro mellom partnere, som styrker tillit og samhold. Men den transformative kjærligheten begrenser seg ikke til hjemmet. Tenk på kjærligheten til naturen, så dypt forankret i norsk identitet. Rumi sa at hjertets hage blomstrer med kjærlighet. For nordmenn er denne hagen bokstavelig, den åpner seg i hver fjord, i hver sti i fjellene, i hver natt der man betrakter nordlyset. Kjærligheten til jorden blir til dyp respekt for miljøet. Det er derfor mange nordmenn foretrekker å bruke sykkel, kollektivtransport eller redusere forbruk, fordi det er en klar forståelse av at å ta vare på planeten er en handling av kollektiv kjærlighet. Og til slutt kan kjærlighet forvandle selv smerte. Norge er et land som også har opplevd tragedier, som 22. Juli-angrepet i 2011. I det øyeblikket viste nasjonen verden en transformerende kjærlighet, i stedet for hat, forsterket de verdier av åpenhet, solidaritet og samhold. Dette svaret var ren Rumi-filosofi i praksis, å forvandle smerte til medisin. Slik at når vi leser Rumi i norsk kontekst, slutter kjærlighet å være abstrakt. Den blir konkret tilstedeværelse, i familien, i samfunnet, i forholdet til naturen og til og med i måten et folk møter tragedier på. Rumi skrev, stillhet er Guds språk, alt annet er oversettelse. Denne setningen, som har krysset århundrer, ser ut til å beskrive den norske sjelen. I et land der stillhet ikke er ubehag, men en naturlig del av samværet, finner Rumi en perfekt gjenklang. I Norges lange vintre, spesielt i nord, når mørket dominerer store deler av dagen, gjør stillheten seg gjeldende. Mange kan oppleve denne perioden som ensomhet eller til og med en byrde. Men for nordmenn er det en underforstått visdom i å leve i dette tempoet. Det er i disse øyeblikkene introspeksjonen blomstrer, tiden hjemme, foran peisen, eller å gå i snøen mens man kun hører skrittene og pusten. Rumi lærer oss at stillheten er rommet der vi hører oss selv, og nordmenn praktiserer det ubevisst. Dette forholdet til stillhet uttrykkes i begrepet friluftsliv, livet utendørs. Selv i kulden søker nordmenn kontakt med naturen, å stå på ski, gå på snødekte stier, fiske på isen. Det er en åndelig forbindelse i denne vanen. Stillheten i fjellene, fjordene og furuskogene er en meditasjon i seg selv. Rumi ville sagt at i disse omgivelsene hører sjelen musikken som ikke kan høres med ører, men bare med hjertet. Stillhet vises også i sosiale interaksjoner. For mange utlendinger kan det virke merkelig at ved et middagsbord i Norge blir ikke stillheten brutt av tvungen samtale. Men Rumi ville minnet oss om at nærvær ikke trenger å fylles med ord for å ha verdi. Å være med noen i stillhet kan være en dypere form for forbindelse enn lange taler.
Denne vanen reflekteres også i arbeidslivet. Møter i Norge er ofte objektive, uten overdreven prat. Dette betyr ikke mangel på engasjement, men en verdsettelse av det essensielle. I hver pause, i hver stille refleksjon før man svarer, finnes en visdom som Rumi ville forstått. Stillhet er et hav. Tale er en elv. Når havet kaller, blir elven ubetydelig. Et annet punkt er hvordan stillhet hjelper å håndtere følelsesmessige vanskeligheter. I de harde vinterperiodene møter mange mørketid, mørke som kan tynge sinnet. Men det er nettopp i denne stillheten mange finner rom til å gjenoppdage seg selv, enten ved å skrive, meditere eller bare tenne lys for å skape koselig atmosfære. Rumi ville lært at i stedet for å flykte fra denne stillheten, bør vi omfavne den som en del av veien til selvforståelse. Stillheten i Norge er ikke tom. Den er full av mening. Den er stillheten som omfavner, som helbreder, som lærer å se innover. Og når vi knytter den til Rumis ord, innser vi at denne stillheten i bunn og grunn er en form for usynlig bønn. En av Rumis mest kjente setninger sier, «Såret er stedet hvor lyset kommer inn i deg». Denne metaforen handler om å forvandle smerte til læring, lidelse til styrke. Når vi tenker på livet i Norge, ser vi hvordan denne ideen resonerer dypt. Norge er et land som har opplevd kriger, okkupasjoner, økonomiske tap og harde klimatiske forhold. Likevel har de alltid funnet måter å gjenoppbygge på. Folket har lært å forvandle historiske sår til vekst, enten i styrking av demokratiet, etablering av en robust velferdsstat eller verdsettelse av samfunnssolidaritet. Som Rumi lærte, blir smerte en portal til noe større. På personlig nivå lever mange nordmenn denne filosofien uten å navngi den. Den sesongmessige depresjonen forårsaket av mørketid, de lange månedene uten sol i nord, er et eksempel. Selv om det er en utfordring, finnes kulturelle praksiser som hjelper. Vanen med å skape koselig atmosfære, tenne lys, samle nære venner hjemme, søke menneskelig og åndelig varme midt i mørket, er praktiske måter å la lyset komme inn gjennom såret. Rumi ville helt sikkert smile over denne instinkten. Et annet eksempel er i relasjoner. I en kultur kjent for diskresjon og respekt for personlig rom, når det oppstår kjærlighetssorg eller familiekonflikter, blir smerten ikke åpenbart vist. Men den føles i stillhet. Det som skiller seg ut er evnen til å gi ny mening. Mange nordmenn finner i kontakt med naturen en vei til helbredelse, lange turer i fjordene, stille netter under nordlyset, eller enkle dager med isfiske. Det er som om naturen hjelper med å si de følelsesmessige sårene, og bekrefter Rumis ord. Selv i sport vises denne resiliensen. Norske idrettsutøvere, kjent for styrke i ski- og utholdenhetsidretter, lever konstant syklusen av smerte og overvinnelse. Trening under ekstreme forhold, møte nederlag, falle og reise seg. Alt dette er en praktisk oversettelse av Rumis idé om at hvert sår også er en kilde til lys. Smerte forbinder også mennesker. I små lokalsamfunn, når en tragedie skjer, samles alle. Det er en stille solidaritet, mer gjennom nærvær enn ord. Denne oppførselen reflekterer Rumis syn på at sorg forbereder deg på mer glede. Den feier voldsomt ut av hyset alt som gir plass for lykke å komme inn. Samholdet etter smerte skaper dette rommet. Til slutt minner Rumis idé også om at smerte ikke skal fryktes, men omfavnes. For nordmenn, vant til å leve i et av de vakreste og også mest krevende miljøene på planeten, er denne læren allerede skrevet i hverdagen. Den harde vinteren gir alltid plass til våren. Mørket gir alltid etter for midnattssolen. Og som den norske naturen, blomstrer mennesket også etter smerte. Rumi sa, ikke nøye deg med historier om hvordan ting gikk med andre. Utvikle din egen myte. Denne oppfordringen til autentisitet minner oss også om viktigheten av å leve fullt ut i våre relasjoner, familie, venner, samfunn. Og når vi tenker på Norge, hvor kollektiv følelse og sosial tillit er så sterk, finner Rumis ord fruktbart grunnlag.
Det norske samfunnet er verdenskjent for høye nivåer av gjensidig tillit. Folk stoler på institusjoner, naboer og til og med fremmede. Denne sosiale kapitalen skaper et miljø der kjærlighet og solidaritet kan blomstre. Det er som om det Rumi sa om kjærlighet som en energi som forbinder alt, er oversatt til daglige kulturelle praksiser. Et konkret eksempel er dugnad, den samfunnstradisjonen der naboer frivillig samles for å male en skole, rydde en park eller hjelpe med reparasjoner. For Rumi skaper hver handling av enhet og kjærlighet et nytt rom av skjønnhet i verden. Dugnad er akkurat dette, ikke bare praktisk arbeid, men en handling av kollektiv kjærlighet og delebyrde og glede. Rumi så også kjærlighet som noe som forbinder oss med det guddommelige, men som begynner i det menneskelige. For nordmenn viser denne kjærligheten seg i verdsettelse av familietid. Om vinteren, når dagene er korte, tilbringer mange familier lange måltider sammen, leser stille i samme rom eller deltar i enkle aktiviteter som å bake kaker. Disse tilsynelatende små øyeblikkene er uttrykk for å utvikle sin personlige myte, bevisst velge å elske og dyrke bånd, selv i rutinen. I store byer som Oslo og Bergen, hvor det moderne livet kan være hektisk, inviterer Rumi oss til å bremse. Han ville minnet oss om at kjærlighet ikke bare finnes i store gester, men også i å lytte oppmerksomt til en kollega, hilse på bussjåføren, eller smile til noen i supermarkedet. Nordmenn, ofte sett på som reserverte, har denne evnen til å vise stille kjærlighet gjennom enkle, men kraftfulle handlinger. Et annet felt hvor Rumis lære kan lyse er innvandring. Norge har mottatt stadig flere mennesker fra ulike kulturer. Å integrere disse forskjellene krever empati og åpenhet. Rumis universelle kjærlighet, som ikke kjenner grenser, kan være en veiviser. Når han sa, utover ideene om rett og galt, finnes et felt. Jeg vil møte deg der, beskrev han nettopp denne muligheten for sameksistens utover barrierer. Og vi kan ikke glemme kjærligheten til naturen. For nordmenn er turer, ski eller seiling ikke bare fritid, det er nesten en form for hengivenhet. Rumi så kjærlighet i alle skapelsens aspekter, og nordmenns intime forhold til fjell, sjøer og skoger er et levende vitnesbyrd om dette. Slik er fellesskap og kjærlighet uatskillelige for Rumi. Og i Norge, hvor kollektivt er en essensiell del av identiteten, finner hans versliv. Å elske her er ikke bare følelse, det er praksis, stille deling, gjensidig hjelp, tillit. Rumi skrev, i går var jeg smart og ville forandre verden. I dag er jeg klok og vil forandre meg selv. Denne setningen oppsummerer kanskje den største utfordringen og samtidig den største muligheten for ethvert moderne samfunn, å innse at forandring starter innenfor hver enkelt av oss. I Norge, et land som allerede er et eksempel på sosial organisering, rettferdighet og livskvalitet, kan det virke som om det ikke er så mye å endre. Men den sanne transformasjonen, som Rumi ville sagt, finnes ikke bare i institusjoner eller økonomiske indikatorer, den finnes i dybden av det indre liv, i hvordan hver person møter sine angst, feirer sine seire og knytter seg til andre. Nordmenn er kjent for å søke balanse mellom privatliv og arbeid, for verdsettelse av stillhet og introspeksjon. Dette er nær det Rumi prekte, et dykk inn i sjelen for å finne mening. Men med økende digitalisering og press om å alltid være tilkoblet, er det risiko for å miste denne indre forbindelsen. Rumi ville minnet oss om at midt i all informasjon er det essensielt å reservere plass til å lytte til sitt eget hjerte. Norges fremtid avhenger også av hvordan landet håndterer globale utfordringer, klimaendringer, innvandring, aldrende befolkning. Her kan Rumi være en kompass. Han sa, såret er stedet hvor lyset kommer inn i deg. Hver utfordring som samfunnet møter, kan ses som et kollektivt sår, men også som en mulighet for læring og vekst. For eksempel, innen miljøområdet har nordmenn allerede et dypt respektfullt forhold til naturen. Men Rumi ville invitere til å gå videre, og se skogen ikke bare som en ressurs å beskytte, men som et speil av vårt eget indre liv.
Å ta vare på planeten blir dermed å ta vare på seg selv og kommende generasjoner. Når det gjelder innvandring og kulturell integrasjon, inspirerer poeten oss til å se den andre ikke som en trussel, men som en utvidelse av egen menneskelighet. Ikke se tilbake med sinne, ikke fremover med frykt, men rundt med bevissthet. Denne bevisstheten kan lede Norge til fortsatt å være et eksempel på inkludering, selv i tider med global polarisering. Og det er også det mest intime aspektet. Hver nordmann kan anvende Rumis ord i hverdagen. I møte med en personlig krise, et brudd eller en ensom vinter, kan minner om at glede og smerte er like nødvendige lærere gi mot. Å finne mening midt i vanskeligheter er den sanne hemmeligheten Rumi etterlot oss. Slik er Rumis kall for Norges fremtid klart. Det handler ikke bare om å bevare det som allerede er oppnådd, men om å utvide bevisstheten, fordype kjærligheten og dyrke glede selv i skyggetider. Fremtiden vil ikke bare bygges av politiske eller økonomiske beslutninger, men av summen av små personlige transformasjoner stille, intime, men kraftfulle. Og kanskje, hvis Rumi levde i dag i Oslo, mens han gikk langs fjorden, ville han sagt, den største revolusjonen begynner når du velger å elske, selv midt i kulden. Reisen vi har gjort gjennom Rumis ord viser at hans poesi krysser århundrer og grenser, og når oss her, i hjertet av Norge. Han minner oss om at det ikke er nok bare å leve hverdagen, men å lære å danse med stillheten, finne skjønnhet i vinteren og se vanskeligheter som en sjanse til forvandling. Enten du går alene gjennom gatene i Bergen en kald kveld, seiler gjennom fjordene i Tromsø eller reflekterer i Oslo over utfordringene i det moderne livet, forblir Rumis ord aktuelle. Den største visdommen finnes ikke utenfor, men inni hver og en av oss. Og her er invitasjonen. Ta med deg disse refleksjonene inn i din hverdag. Neste gang du føler ensomhet eller press, spør deg selv, hva ville Rumi lært meg nå? Kanskje kommer svaret ikke i ord, men i ro, mot og et nytt blikk på nåtiden. Hvis du følte at disse ideene rørte ved livet ditt, abonner på kanalen nå. Aktiver klokken for å ikke gå glipp av de neste videoene, fordi vi vil fortsette å utforske filosofi, poesi og visdom som kan forandre måten vi lever på. Legg også igjen kommentaren din, hvilken Rumi-sitat taler mest til deg. Din erfaring kan inspirere mange andre her i Norge. For som Rumi ville sagt, lyset du søker, er allerede inne i deg.